dra på i Rørvik har jeg knapt fylt 18 år. Vi gikk mellom Kirkenes og Bergen, der hurtig ruten leia går. Han som er det du går med, og en bussegutt fra Helgeland. Han var 18 som er og ungdom, men kun allerede kall seg mann. Sjømannsforbundet da tillitsmannsbandet fram og forelsket meg i stersen, men jeg våget gå seg kjøle fram. Helgelendingen tok opp ei på kaja i Hammerfest. Hun var 15 ved i karen fra, og hvem hun hatet mest. Jeg skjønte at Hammerfast til Bergen uten å kjøpe noen billett. Men jeg visste om å betale det, for i kya hun lå dem tett. Jeg må innrømme at jeg tenkte mest på meg selv, på hva de gjorde og hva jeg drømt. Da hun gikk i land i Bergen med stein og gikk, hvem hun hatet og hvorfor hun rømt. En kvinn i Bergen ramla hun rapp seg snisje. Var det med vilje, eller var i klø? Heldigvis stod gnisten opp med rekka varna, og han fikk berga i land. Men jeg tror i to satt opp neste gang vi kom til Rørvik, da mønstra jeg hav. De andre segler kanskje ennå på et eller annet hav. Salgssuksess på 90-tallet, det er disse gutta her, nemlig DDE. Kan vi ikke sette det, kan vi ikke slå oss ned litt sånn koselig her nå? Og dere har jo da, eller dere kommer jo nå med ny plate da, som jeg... Den heter faktisk den lyden der. Ja, du kan jo si sånn. Hva? Hva? Ja. Hvis du er litt sånn forsiktig, ja da. Ja, jeg vet ikke helt hvordan jeg skal uttale dette her. Men ja, den kommer nå neste lørdag. Ja. Og så skal du ut på turné, 15. mai går startskuddet. Ja, da blir det lang Norges-turné som var det helt til høsten. 70 konserter? Ja, minst. Hardt for det. Kom hjem til jul da, til Namsos. Ja, det har vi sagt frem hjemme opp. I 12. Ja, vi 12, ja, julaften. Ja, men jeg tenker på at dere har jo også da
yrker, ordentlige yrker, for å si det sånn, i det sivile liv. Du har en lærer her, og du har en typograf og en ingeniør. Og Terje, du har jo vært tannlege da, men du måtte legge borre ned til, jeg håper å si, til ære for musikken. Ja, det mye artigere, det. Enn å borre? Mye artigere. En skikkelig rotfylling, da? Har du ikke alltid liksom folk? Det kommer an på hvem det er, vet du. Ja, ok. Det kommer an på pasienten. Ja, sant. Men du får ikke abstinens når du ser en litt ustelt tanngard. Jo, men det eneste som var bra med det var å komme på den siden av borre, sant? Så det var det som jeg kikket. Da har jeg tenkt meg det. Litt ond må man være. Men du, dere er jo du og broren din her bak, er jo bilopphøggere. Ja. Betyr at det blir hogget opp grådig lite biler fremover oppe i Namdalen nå? Det blir nok, det kommer til å gå dårlig det, tror jeg. Ja. Nei, ja, det noen der som gjør det for oss. Noen andre? Vi har trenet opp dem. Men du skal ta høgg. Ja. Men dere får ut, han fikk ut aggresjon ved borre, og dere får ut på andre vis, ja. Men du, på den CD-en så så jeg at en av sangene heter Konfirmasjonsdressen. Mm. Betyr det at du har noe sånn spesielt traumatisk forhold til den dressen, eller? Nei, men du kan få høre den jo sånn. Det henger en dress i skapet, og minnen dem med sår. Den ble konfirmert i, da jeg var 14 år. Vi var mange som gikk for presten i 1977. Men den eneste som jeg husker på er du. Og den som sto der oppdressa og nykløpt, det var jeg. Og du var alt jeg drømte om, men du så ikke meg. Høye kar. Ja, men du, altså, jeg skjønner poenget nå her. Det altså en kjærlighetshistorie på gang, da? Ja, det er det. Vekst fra alt. Altså, betyr det at går det mot en sånn trist endelikt her? Det er veldig trist, og det er jo så trist, vet du. Ja, det er det? Ja, det er, altså, han fyren, han har jo et veldig godt øye til hun jenta allerede når hun blir konfirmert. Får på seg dressen, og selvfølgelig får han da lov til å gå på fest. Mm. Prøver å by opp til dans, men hun ser ikke han og takker nei. Så får han liksom ikke flere sjanser før han kommer hjem fra militæret. Og da leter han jo fram dressen sin, som selvfølgelig har vært i litt sånn. Ja, de har det med det, trønderne. Men du har ikke skjønt at konfirmasjonsdressen er for 14-åringer, og så når du blir 20 så finner du noe annet, altså. Kjøpt på orgel, vet du. Ja, det gjorde du for konfirmasjonspengene, og det ser vi nå resultatet av. Ja, sånn kan det gå. Men dere skal få lov til å komme tilbake. Dere kommer sterkt senere i dette programmet, da. Gi dem en applaus. Det er Sten Eivars Gram. Ja.